Velkommen til Dag Inge Ulstein, partileder for KrF. Hvordan står det til med deg, Dag Inge? Du, det er jo bra på mange måter, så vi har jo valget bak oss og vært intenst, og så skjer det jo ting hele veien da, som går inn på en. Så merker jo det da, det er spesielle dager og timer, altså. Ja, vi våknet jo i dag til nyheten om at den konservative politiske kommentatoren og aktivisten Charlie Kirk ble drept, 31 år gammel. Hva er din reaksjon på dette drapet, Dag Inge? Nei, det er jo fryktelig da, å se at noen som er på en slik campus og står opp og er i en dialog og liksom tar viktige rom inn i en samfunnsdebatt og, ja, og er der og står i det gapet som kan være krevende for mange da, og så bli skutt, altså det er jo og drept, det er virkelig fryktelig. Og så må jeg si at, så vi må jo først på en måte kondolere til de som står nært på, og det er klart det er mange som har lyttet og følt med over tid, og vet at det er nettopp viktig med slike stemmer som våger å utfordre, nettopp for å ha det meningsrommet og ytringsrommet som er viktig. Men så må jeg bare si at det blir jo enda mer, jeg kjenner jo at det går ordentlig inn på meg når jeg ser en del av de kommentarene som jeg har sett fra venstre side her da, i Norge siste timene i etterkant. Så, og så har det jo vært en utvikling der også, der jeg ser at det har vært både et press på at unge Rødt-lederen skal gå av, og er vel ute nå egentlig as we speak med å si at hun trer av, og jeg må vel si at det skulle jo virkelig bare mangle, og det er jo ikke den første uttalelsen som jeg har reagert veldig på. Jeg synes det har vært virkelig makabert å se den filmen som hun spilte inn, altså. Det er det. Hva tenker du om ytringskulturen vår og ytringsrommet vårt når det skjer slike hendelser, riktig nok i USA, men blir du også bekymret for ytringskulturen vår i Vesten og i Norge også? Ja, det blir det selvfølgelig, og det handler jo om på en måte den bekymringen mange kan kjenne på når de ytrer det som ikke er mainstream da, på, liksom til det som på en måte blir utsatt for grove hets og skikane og trusler, sånn som en kan dessverre oppleve her i Norge også. Og jeg synes jo at det vi har sett nå, fra spesielt knyttet til flere profiler i Rødt da, og det her handler ikke bare om Rødt ungdom, altså. Du har jo profiler sånn som Sofia Rana også, og andre fra en sånn radikalisert venstreside som jeg mener virkelig ikke er bra, altså. Fordi de ikke forstår og respekterer nettopp ikke ytringsfriheten, sånn som du er inne på her. Fordi meningsmotstandere skal knebles, og nærmest sånn i hermetegn har skylda for det, om en da blir utsatt for vold. Og da er vi inne på en farlig galei, altså, fordi jeg leste og hørte, ikke sant, Ezra Klein skriver i New York Times at det her Kirk, han presenterte en politikk og praktiserte det på den rette måten. Det er det handler om, nettopp fordi han stilte opp, nettopp fordi han vågde å debattere, nettopp fordi han var uredd. Og da er det en respekt han fortjener, ikke sant? Fordi, og det er vel hans ord her, hvis jeg siterer det omtrent riktig, ikke sant? Det er nettopp liksom at demokrati og ytringsfriheten, det dør hvis ikke vi har det her meningsbrytningene og ytringene sånn som vi har hørt det der. Så jeg tenker det er veldig graverende, altså, mye av det vi har sett parallelt. Og jeg har jo, selv om ikke noen direkte link til det som Rød Ungdom-lederen har sagt før, så mener jeg jo at når hun ikke har gått tilbake igjen på det her med Israels rett til eksistens. Vi har jo vært flere som har opplevd ganske mye trøkk rundt her, og det skal vi stå i. Men at ikke en tar avstand til sånne uttalelser, og så kommer det her nå i dag da, det er rett og slett sjokkerende. Ja, hva tenkte du da du så videoen av Amrit Kaur når hun sitter og ler, og hånler av at Charlie Kirk ble drept? Altså, min første respons er jo litt sånn at du tar en sånn check på, er det her riktig? Er det sant? Er det liksom bare noen som har satt opp et eller annet? Fordi det blir så
Det er rett og slett det er for langt til å egentlig tro at noen som har en ledende rolle, ikke sant, sitter i arbeidsutvalget, altså i toppledelsen i Rødt, som da er et av de partiene som nå er med og skal styre og prege landet vårt. Så det er min første respons, men det er klart at det er. Og så er det jo at det må få konsekvenser, for det går ikke an å ha sånne uttalelser. Og det ser det jo heldigvis ut til det har fått, at det er noen som har vært voksne og sagt fra. Men nei, det er virkelig skuffende. Jeg fant frem et sitat her som Sofia Rana, hun skal altså være representant for Stortinget i inneværende periode, som har også en post, og jeg skal finne den her til dere, for der står det: ja, og jeg siterer: Kirk hadde en familie, men vi skylder ikke hatpredikanter som offrer andres liv og frihet og blir behandlet som normale. Han brukte livet sitt til å undertrykke, trakassere og splitte. Så nei, ikke sørg over Charlie Kirk. Sørg over titusener som har dødd på grunn av USAs våpenlobby. Sørg over offrene for magadrømmene. Sørg over de titusenvis av palestinere som mister livet. Sist, men ikke minst, organiser motstand mot det systemet som fostrer Kirk. Vi trenger ikke ensomme hevner, vi trenger kollektiv motstand mot trumpisme og fascisme. Og her er det jo mye som er sauset inn, ikke sant? Og som helt sikkert veldig mange kan si seg enig i enkelte deler av en sånn argumentasjon, en sånn oppbygging. Men altså det begynner med: ja, Kirk hadde en familie, men vi skylder ikke en som offrer andre sine liv. Altså, og det her er Sofia Rana. Så igjen, det er ikke en enkel uttalelse fra en politiker i Rødt det her er snakk om. Det er flere som har den type utsagn, og deler det og får respons for det, som jeg mener er virkelig, virkelig alvorlig. Altså. Og som jeg håper det bare reiser seg nå en motstand mot, og at en sånn form for prinsipiell tenkning rundt ytringsfrihet mot meningsmangfoldet da. Det trenger vi nå, altså en virkelig samling rundt det her, for at ikke det her skal spore av enda mer. Ja, det er et viktig skille der mellom ord og handling, og det virker som at den ytre venstresiden, sånn som på Rødt i Norge, ikke skjønner at det går en grense der, men at du kan ikke kontekstualisere ting, sånn som vi husker etter 7. oktober, hvordan folk introduserte begrepet menn, hvordan man snakket om at ja, det var en forferdelig massakre på jøder, hvor 1200 ble drept, men vi skal huske, ikke sant, det minner litt om det, at man kontekstualiserer, relativiserer og forklarer bort da, hva som har skjedd. Det er eksakt det som skjer, og det er derfor jeg tror at veldig mange i denne liksom, aktivistiske på en måte sentrifugalkrafta da, blir dratt inn i det her, og både forsvarer og gjenbruker og repeterer denne ordbruken, og etter hvert så blir det mer og mer normalisert. Da. Og det er jo der vi som ledere, politiske ledere, har et veldig ansvar, da, og jeg håper tverrpolitisk liksom, å stå opp mot det her umiddelbart, altså. For ja, det er et veldig alvor, rett og slett. Du skal videre, vet jeg, med et siste spørsmål før du går. Er du bekymret for at dette kan føre til selvsensur, altså at folk blir redde for å bruke ytringsfriheten sin når man ser sånne alvorlige konsekvenser som dette kan ha, med at folk blir skutt og drept for å debattere og snakke med folk på tvers av politiske skillelinjer? Ja, dessverre. Og det vet jeg jo litt om, etter å ha snakket med unge og andre som holder igjen, rett og slett, i frykt for både, ja, i fare for å oppleve å bli devaluert inn i en arbeidssituasjon, eller rett og slett for trusler og sikkerhet. Så dessverre, og det er derfor jeg håper at den liksom, både tverrpolitisk og at det er andre viktige fagstemmer som på en måte nå står opp da, slik at det blir, for vi kan aldri ende opp med at det blir stuereint da. Det kan vi ikke, altså. Så Tusen takk, Dag Inge, for at du var med og delte dine tanker om dette her. Tusen takk. Vi snakkes igjen, vet du. Ha det godt. Hei. Det gjør vi. Ha det godt.